Hei alle sammen. I denne videoen går vi gjennom 10 historier og ser nærmere på nyttige ordforråd og uttrykk fra hver av dem. Historiene er på nivå B1, B2 og er laget for å hjelpe deg med å utvikle både forståelse og språkbruk. Skriv gjerne i kommentarfeltet hvor mye du forstod av historiene. La oss begynne. En ny start i Bergen. Da Amir flyttet til Bergen, kjente han ingen. Regnet overrasket ham ikke, men stillheten gjorde det. I hjemlandet hans var det alltid lyd, trafikk, musikk, mennesker som snakket høyt. Her var alt roligere. Den første uken følte han seg litt utenfor. På norskkurset var de andre studentene hyggelige, men de hadde allerede små grupper. Amir vurderte å gi opp, men han bestemte seg for å ta initiativ. En dag foreslo han at de kunne ta en kaffe etter timen. Til hans overraskelse sa 3 personer ja. På kaféen snakket de om hvorfor de hadde flyttet til Norge. Samtalen fløt lettere enn han hadde trodd. Amir innså at mange følte det på samme måte som ham, usikre, men håpefulle. Etter noen uker begynte han å føle seg mer selvsikker. Han turte å snakke mer i timen og brydde seg mindre om små feil. Det viktigste er å prøve, sa læreren. En søndag gikk han alene på Fløyen. Han så utover byen og tenkte at dette kanskje kunne bli hjemmet hans. Det tar tid å bygge et nytt liv, men han var villig til å gjøre en innsats. Nye ord og uttrykk. Å føle seg utenfor. Å ikke føle tilhørighet. Eksempel. Jeg følte meg utenfor da alle andre kjente hverandre. Å ta initiativ. Å starte noe selv. Eksempel. Hun tok initiativ til å arrangere en middag. Til hans overraskelse. Noe uventet skjedde. Eksempel. Til min overraskelse bestod jeg eksamen. Selvsikker. Trygg på seg selv. Eksempel. Han virker mer selvsikker nå enn før. Å gjøre en innsats. Å prøve hardt. Eksempel. Hvis du gjør en innsats, vil du forbedre norsken din. Å innse. Å forstå noe plutselig. Eksempel. Jeg innså at jeg hadde glemt nøklene. Et vanskelig valg. Maria jobbet i en trygg, fast jobb i 5 år. Hun hadde gode kollegaer og stabil lønn. Likevel følte hun at noe manglet. Hun drømte om å starte sin egen nettbutikk med håndlagde smykker. Problemet var risikoen. Hva om hun mislyktes? Foreldrene hennes mente at hun burde være realistisk. Det er viktig å ha økonomisk sikkerhet, sa faren. Maria sto overfor et vanskelig valg. Hun brukte flere uker på å veie fordeler og ulemper. Til slutt bestemte hun seg for å redusere stillingen sin til 50% og bruke resten av tiden på prosjektet. De første månedene var krevende. Hun måtte lære om markedsføring, kundeservice og regnskap. Noen dager tvilte hun på seg selv. Andre dager følte hun sterk motivasjon. Et halvt år senere begynte salget å øke.
Hun tjente ikke like mye som før, men hun følte en ny type tilfredshet. Hun hadde tatt kontroll over sin egen fremtid. Maria lærte at det ikke alltid finnes et perfekt tidspunkt. Noen ganger må man bare ta sjansen. Nye ord og uttrykk. Å stå overfor. Å møte en situasjon. Eksempel: vi står overfor store utfordringer. Å veie fordeler og ulemper. Å sammenligne positive og negative sider. Eksempel: han veide fordeler og ulemper før han bestemte seg. Krevende. Vanskelig og energikrevende. Eksempel: det var en krevende oppgave. Å tvile på seg selv. Å ikke være sikker på egne evner. Eksempel: hun tvilte på seg selv før presentasjon. Tilfredshet. En følelse av å være fornøyd. Eksempel: han følte stor tilfredshet etter å ha fullført løpet. Å ta sjansen. Å våge å prøve. Eksempel: noen ganger må du ta sjansen. En uventet melding. Sofie satt på bussen på vei hjem fra jobb da hun fikk en melding fra en gammel venn. De hadde ikke snakket sammen på flere år. Meldingen var kort. Hei, jeg er i Oslo denne uken. Har du lyst til å møtes? Hun kjente en blanding av glede og usikkerhet. De hadde mistet kontakten etter en misforståelse. Sofie hadde ofte tenkt på det som skjedde, men hun hadde aldri tatt kontakt igjen. Etter litt betenkningstid svarte hun ja. Da de møttes på en kafé i sentrum, var stemningen først litt anspent. De visste ikke helt hva de skulle si. Men etter hvert begynte samtalen å flyte. De snakket åpent om det som hadde skjedd. Begge innrømmet at de hadde vært for stolte til å be om unnskyldning. Sofie merket at hun følte seg lettere. Hun hadde båret på irritasjon i lang tid uten å være helt klar over det. Nå forstod hun hvor viktig det er å rydde opp i gamle konflikter. Da de sa farvel, visste hun ikke om de kom til å bli nære venner igjen. Men hun visste at hun hadde tatt et viktig skritt videre. Nye ord og uttrykk. Å miste kontakten. Å slutte å ha kontakt med noen. Eksempel: vi mistet kontakten etter videregående skole. Misforståelse. Når to personer forstår noe forskjellig. Eksempel: det var bare en misforståelse. Betenkningstid. Tid til å tenke før man bestemmer seg. Eksempel: jeg trenger litt betenkningstid før jeg svarer. Anspent. Spent og litt ukomfortabel. Eksempel: stemningen var anspent under møtet. Å rydde opp. Å løse et problem eller en konflikt. Eksempel: de ryddet opp i konflikten. Å ta et skritt videre. Å gå videre i livet eller i en prosess. Eksempel: nå er jeg klar til å ta et skritt videre. Å si ifra. Jonas jobbet deltid i en butikk ved siden av studiene. I begynnelsen trivdes han godt, men etter noen måneder begynte han å merke at sjefen ofte ga ham ekstra vakter uten å spørre først.
Jonas følte seg utnyttet, men han sa ingenting. Han var redd for konsekvensene. Hva om han mistet jobben? Samtidig gikk det utover studiene hans. Han ble sliten og mindre motivert. En dag kom han for sent til en forelesning fordi han måtte jobbe overtid. Da bestemte han seg for at nok var nok. Han ba om et møte med sjefen. Under samtalen forklarte han situasjonen rolig og tydelig. Han sa at han ønsket å bidra, men at han også måtte prioritere utdanningen sin. Til hans overraskelse var sjefen forståelsesfull. Hun hadde ikke vært klar over hvordan Jonas opplevde situasjonen. Etter møtet følte han en stor lettelse. Han hadde lært at det er viktig å sette grenser. Hvis man ikke sier ifra, kan små problemer vokse seg større. Nye ord og uttrykk. Å si ifra. Å uttrykke mening eller protest. Å fortelle noen noe viktig eller nødvendig. Eksempel. Du må si ifra hvis noe er urettferdig. Å føle seg utnyttet. Å føle at noen bruker det. Eksempel. Hun følte seg utnyttet på jobben. Konsekvenser. Resultat eller følge av en handling. Eksempel. Alle valg har konsekvenser. Å prioritere. Å velge hva som er viktigst. Eksempel. Jeg må prioritere eksamen denne uken. Forståelsesfull. Som viser forståelse. Eksempel. Læreren var forståelsesfull da jeg forklarte situasjonen. Å sette grenser. Å bestemme hva som er akseptabelt. Eksempel. Det er viktig å sette grenser i arbeidslivet. Når planene endres. Elin hadde planlagt denne turen i flere måneder. Hun skulle gå en fjelltur sammen med 2 venner i Jotunheimen. De hadde sjekket værmeldingen, pakket sekker og avtalt alt i detalj. Men dagen før avreise ringte den ene vennen og avlyste. Han hadde blitt syk. Den andre vennen måtte plutselig jobbe. Plutselig sto Elin alene med en ferdigpakket sekk og ingen turgruppe. Først ble hun skuffet. Hun hadde sett frem til denne turen lenge. Hun vurderte å avlyse hele reisen. Samtidig kjente hun et sterkt ønske om å gjennomføre planen. Etter litt tvil bestemte hun seg for å reise alene. På toget begynte hun å glede seg igjen. Hun innså at dette kunne bli en ny erfaring. Turen ble annerledes enn forventet, men også mer personlig. Hun gikk i sitt eget tempo, tok pause når hun ville, og nøt stillheten i fjellet. På toppen følte hun en sterk mestringsfølelse. Hun hadde ikke bare nådd målet fysisk, men også mentalt. Hun hadde lært at selv om planene endres, betyr det ikke at resultatet blir dårligere. Noen ganger må man være fleksibel og stole på seg selv. Nye ord og uttrykk. Å avlyse. Å si at noe ikke skal skje. Eksempel. De måtte avlyse møtet på grunn av sykdom. Å stå alene. Å være uten støtte fra andre. Eksempel. Han følte at han sto alene i beslutningen. Å gjennomføre.
Å fullføre noe man har planlagt. Eksempel. Hun gjennomførte prosjektet til tross for problemer. Å innse. Å forstå noe tydelig. Eksempel. Jeg innså at jeg måtte jobbe hardere. Mestringsfølelse. Følelse av å klare noe. Eksempel. Det gir mestringsfølelse å lære et nytt språk. Fleksibel. Som kan tilpasse seg endringer. Eksempel. Det er viktig å være fleksibel i arbeidslivet. Å tørre å bytte retning. Daniel studerte økonomi fordi det virket som et trygt valg. Foreldrene hans var stolte, og vennene hans sa at han kom til å få en stabil jobb. Likevel kjente han en indre uro. Han likte ikke fagene, og han gruet seg ofte til forelesninger. I fritiden brukte han mye tid på fotografering. Når han tok bilder, følte han seg levende og fokusert. En dag spurte en venn om han kunne ta bilder i et bryllup. Daniel sa ja, selv om han var nervøs. Resultatet ble bedre enn forventet. Flere gjester roste bildene hans, og noen spurte om kontaktinformasjonen hans. Det var da tanken slo ham. Kanskje han var på feil vei? Å bytte studium føltes dramatisk. Han var redd for å skuffe familien. Etter mange samtaler og mye refleksjon bestemte han seg for å søke på en fotoskole. Det var ikke en enkel beslutning, men det føltes riktig. Daniel forsto at trygghet ikke alltid handler om penger. Noen ganger handler det om å kjenne at man er på rett sted i livet. Nye ord og uttrykk. Indre uro. En følelse av at noe ikke er helt bra inni deg. Eksempel. Hun kjente en indre uro før eksamen. Å grue seg. Å være redd for noe som skal skje. Eksempel. Jeg gruer meg til tannlegen. Å være nervøs. Å føle seg spent og litt redd. Eksempel. Han var nervøs før intervjuet. Å skuffe. Å gjøre noen lei seg fordi man ikke gjør det de håper. Eksempel. Hun vil ikke skuffe foreldrene sine. Refleksjon. Å tenke grundig over noe. Eksempel. Etter litt refleksjon tok han en beslutning. Beslutning. Et valg man har bestemt seg for. Eksempel. Det var en vanskelig beslutning. Mellom trygghet og drømmer. Caroline hadde jobbet i banken i nesten 6 år. Hun var effektiv, presis og godt likt av kollegaene. Lønnen var god, og hverdagen var forutsigbar. Likevel følte hun at noe manglet. Hver morgen tok hun samme buss, satt ved samme pult og gjorde de samme oppgavene. På fritiden skrev hun noveller. Det startet som en hobby, men etter hvert ble skrivingen viktigere for henne enn jobben. Når hun skrev, forsvant tiden. Hun kjente ekte engasjement. En kveld fikk hun en e-post fra et lite forlag. De hadde lest en tekst hun hadde sendt inn, og de ønsket å publisere den. Caroline leste meldingen flere ganger. Hun ble både glad og usikker. Hun visste at hun sto ved et veiskille.
Skulle hun fortsette i en stabil jobb, eller satse mer på skrivingen? Etter flere uker med tvil bestemte hun seg for å redusere stillingen sin og bruke mer tid på drømmen. Det var ikke et dramatisk valg, men et bevisst steg i en ny retning. Caroline forsto at livet ikke alltid handler om sikkerhet. Noen ganger handler det om mening. Nye ord og uttrykk. Forutsigbar. Noe som er lett å vite hvordan blir. Eksempel. Jobben hans er trygg og forutsigbar. Engasjement. Sterk interesse og energi for noe. Eksempel. Hun viser stort engasjement i arbeidet. Å publisere. Å gjøre noe offentlig, for eksempel en bok. Eksempel. Forlaget vil publisere romanen hans. Veiskille. Et viktig tidspunkt der man må velge retning. Eksempel. Han sto ved et veiskille i livet. Å satse på. Å bruke tid og energi på noe man tror på. Eksempel. Hun satser på en karriere som musiker. Bevisst. Noe man gjør etter å ha tenkt nøye. Eksempel. Det var et bevisst valg. Et valg som forandret alt. Thomas hadde alltid vært den som sa ja. Ja til ekstra arbeid. Ja til å hjelpe venner med flytting. Ja til familie som trengte tjenester. Han likte å være pålitelig. Problemet var at han nesten aldri sa nei. Etter hvert begynte han å merke at han var konstant sliten. Han så dårlig og hadde lite energi. Likevel fortsatte han i samme tempo. Han ville ikke virke egoistisk. En dag glemte han et viktig møte på jobben fordi han hadde lovet å hjelpe en venn samme morgen. Sjefen var tidlig misfornøyd. Da forsto Thomas at situasjonen ikke var bærekraftig. Han begynte å tenke over sine egne behov. Hvorfor var det så vanskelig å si nei? Han innså at han var redd for å skuffe andre. Men ved å alltid si ja, skuffet han egentlig seg selv. Neste gang en kollega ba ham ta en ekstra oppgave, tok han en pause før han svarte. Jeg har dessverre ikke kapasitet akkurat nå, sa han rolig. Det føltes uvant, men også riktig. Thomas lærte at respekt ikke bare handler om å hjelpe andre, det handler også om å respektere sine egne grenser. Nye ord og uttrykk. Pålitelig. En person man kan stole på. Eksempel. Hun er alltid presis og pålitelig. Egoistisk. Å bare tenke på seg selv. Eksempel. Han vil ikke virke egoistisk. Bærekraftig. Noe som kan fortsette lenge uten problemer. Eksempel. Dette arbeidstempoet er ikke bærekraftig. Å innse. Å forstå noe tydelig. Eksempel. Jeg innså at jeg måtte endre vaner. Kapasitet. Tid eller energi til å gjøre noe. Eksempel. Jeg har ikke kapasitet til flere oppgaver. Grenser. Regler for hva som er greit for deg. Eksempel. Det er viktig å sette grenser i arbeidslivet. Stillheten før svaret.
Ingrid hadde ventet i flere uker. Hun hadde søkt på en mastergrad i psykologi, noe hun virkelig ønsket. Hver dag sjekket hun e-posten flere ganger. Hun prøvde å virke rolig utad, men inni seg var hun full av spenning. Hun visste at konkurransen var hard. Mange søkere hadde bedre karakterer enn henne. Likevel håpet hun at motivasjonsbrevet hennes hadde gjort inntrykk. Ventetiden føltes uendelig. Hun klarte ikke helt å konsentrere seg om jobben. Tankene vandret stadig tilbake til søknaden. Hva om hun ikke kom inn? Måtte hun lage en helt ny plan? En morgen, mens hun satt på kjøkkenet med kaffe, kom e-posten. Hjertet slo raskere. Hun nølte noen sekunder før hun åpnet meldingen. Vi har gleden av å tilby deg studieplass. Hun leste setningen flere ganger for å være sikker. Så begynte hun å le. Ikke høyt, men stille som en lettelse som endelig slapp taket. Ingrid forsto at usikkerheten hadde vært en del av prosessen. Frykten for avslag hadde nesten vært større enn selve svaret. Nå startet et nytt kapittel. Nye ord og uttrykk. Utad. Slik andre kan se deg. Eksempel. Han virket rolig utad, men var nervøs inni seg. Konkurranse. Når mange kjemper om samme plass. Eksempel. Det er stor konkurranse om studieplassene. Å gjøre inntrykk. Å påvirke noen på en sterk måte. Eksempel. Filmen gjorde sterkt inntrykk på meg. Ventetid. Tiden man må vente. Eksempel. Ventetiden på svar var lang. Å nøle. Å vente litt før man gjør noe. Eksempel. Hun nølte før hun svarte. Avslag. Når man får nei. Eksempel. Han fikk avslag på jobbsøknaden. En samtale som endret alt. Lars hadde jobbet i samme firma i 8 år. Han var lojal, effektiv og sjelden syk. Likevel følte han at han sto stille. De siste månedene hadde han fått flere nye oppgaver, men uten høyere lønn eller ny stilling. Han begynte å kjenne på frustrasjon. Samtidig var han usikker på om han hadde rett til å klage. Kanskje han bare burde være takknemlig for å ha en stabil jobb? Etter lang tid med indre diskusjon bestemte han seg for å be om en medarbeidersamtale. Han forberedte seg nøye. Han skrev ned konkrete eksempler på ansvar han hadde tatt, og resultater han hadde oppnådd. Under møtet var han rolig, men tydelig. Han forklarte at han ønsket utvikling og mer ansvar, men også anerkjennelse. Sjefen lyttet mer oppmerksomt enn Lars hadde forventet. Noen uker senere fikk han tilbud om en ny rolle i prosjektledelse. Ikke fordi han hadde klaget, men fordi han hadde kommunisert profesjonelt. Lars lærte at stillhet ikke alltid blir lagt merke til. Noen ganger må man selv synliggjøre sin egen verdi. Nye ord og uttrykk. Lojal. En person som støtter og er trofast. Eksempel. Hun er en lojal ansatt. Frustrasjon.
En følelse av irritasjon og misnøye. Eksempel. Han kjente frustrasjon over situasjonen. Å klage og si at man er misfornøyd. Eksempel. Hun klaget på dårlig service. Å forberede seg. Å gjøre seg klar. Eksempel. Jeg må forberede meg til presentasjon. Anerkjennelse. Å bli sett og verdsatt. Eksempel. Alle trenger anerkjennelse for innsatsen sin. Å synliggjøre. Å gjøre noe tydelig for andre. Eksempel. Hun synliggjorde resultatene sine i møtet.